Dagsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Men da kom jeg høsten. Den første dagen med kjølig vær. Blåser, det lå gjør. Går blåser det voldsomt, men det var noe ikke så kaldt så i dag. Det er blitt skikkelig høstaktig. Når vi ser Santa Fe, jeg tror Knut har problemer med pikslingen der. Jeg tror det blir 360. Tror jeg. Langt der vest ved Santa Fe. Og her kommer været. Det er veldig fint, veldig fint. Fint i alle retninger. Heldigvis litt skyer. Eller ganske mye skyer over der, faktisk. Og se her. Her er de dårlige nyhetene. Ser dere? Jeg klarer ikke å se skjermen nå, for det er rett i solen. Men så det er jo... Nå har brannene krøpet over der. Ok. Nei. Jeg mener igjen. Vi snakkes. Ha det bra. Så en liten... brannoppdatering. Det driver jo bare og sprer seg oppi der. I går så måtte jeg en tur inn til Santa Fe. Jeg var ikke i form, jeg var ikke i godt nok humør til å filme noe. Men det jeg ikke visste, det var jo at det faktisk brant hele den fjellkjeden der, brant mer eller mindre hele veien inn til Santa Fe. Det er cirka 15 miles herifra. Hva blir det? 2,5 mil eller noe sånt. Nå kryper jo det der, denne veien, ser jeg. Men det er jo fremdeles langt vekke, så det er ikke egentlig noe annet problem enn all den røyken. Og heldigvis har vi hatt lite vind, så det brenner jo ikke mye, men alt vi trenger her er jo kraftig vind, så vil det der stå i lys lue, bokstavelig talt. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Ja, der forsvant helikopteret. Velkommen til kaffebloggen. Her er det ikke bare hos Knut og brenne, men... I nærheten av oss, så er det vel kanskje det som er verdt å nevne, da, er vel det som startet i går i nærheten av Velva. Det er jo ikke så forferdelig langt vekke, men det ligger nå tross alt i Andalusia. Og så i morges eller i natt, så startet det å brenne i, eller var det kanskje i går kveld til og med, i Hertedalen, og den har jo økt kraftig på og blitt ganske stor, og er blitt sånn vanskelig å slukke. De er ute med brannhelikopter og vanntanker og fly. Jeg har sett det også, men på så lang avstand at det var umulig å få filme det. Den brannen i Hertedalen, den er 15 mil nord for oss, så den er ikke akkurat noe vi kommer til å merke noe sannsynligvis til da. Bortsett fra at vi hadde planlagt egentlig i år å dra til Hertedalen, men så kom jo koronaviruset. Og hvis vi venter da til neste år, kanskje det ikke er koronavirus, men det er i hvert fall neppe så fint i Hertedalen etter den kraftige brannen. For egentlig det er en veldig, veldig fin plass. Men naturen vil jo leke seg til slutt. Det blåser vel i retning Plasencia, og det blåser ganske kraftig, så det er sikkert mye røyk i byen Plasencia. Men det er vel fremdeles
et godt stykke vekke, tross alt. Da. Skal vi se. Jeg lurer på om jeg bare skal se på været hos Ove. Altså, jeg ser om det er noe nytt her. God morgen, her er været fra Sammegjell. Ja, i dag blir det regn. Rundt en 28 grader skal det være. Så det går nedover. 22 grader om natten. Og østlige vind rundt en 4-5 meter i sekund. Ellers så vil solen gå ned. Hvis vi får se den i kveld, da. Det er ikke sikkert siden det skal regne. Men solen går i hvert fall ned 20.36 i kveld. Ja, stilt rolig det er lørdag, og så får vi se hva morgendagen bringer i morgen. Det var en riktig god dag, og så snakkes vi. Hei, hei. Ja, takk, Ove. Ja. Regn kunne vi vel godt tatt litt av her også, men det kommer det ikke. Men det blåser som sagt kraftig da, ifra nord. Men det skal ikke være mange dager. Det skal nå bli ganske varmt igjennom noen få dager, så det blir bare en liten pause i varmen, og ikke noe nedbør. Andre plasser i Spania har det vært svært mye nedbør. Gader fulle av flytende biler og sånt. Det var litt lengre nord det. Uten at jeg akkurat klarer å huske hvor det var. Oen skriver i kommentar til gårsdagens kaffeblogg, hvor jeg takker for all fisken, at han bryr seg bare om at hans egne radiosendinger kommer ut. Blir jeg tatt, så du gjør nok ikke det, og Guardia Civil har jo sagt at de gidder ikke bryr seg med det. Og de fleste spanske radiostasjoner har ikke konsesjon. Og de er dermed å betrakte som piratstasjoner. Men de samarbeider med riksdekkende nettverker likevel da, som de gjerne sender opp til halvparten av sendetiden, eller av og til enda mer, så sender de egne lokale programmer sånn innimellom. Omtrent sånn som du vet RFM gjør i Frankrike. Christian sier at det er kjekt med kanalvandring og kjekt med kaffebloggen, og sier takk for det. Ja. Jeg har ikke vært på kanalvandring i dag, men jeg var på vandring opp en plass hvor det var ganske svidd. Det har vært brann der også. Men et lite område rett opp forbi her. Ja, vi kan jo se det nå.
Ja, da har jeg enda ikke filmet noe mer i dag, så da får vi bare si takk for i dag. Hvis vi drar ut, så får det komme med i morgendagens kaffeblogg. Eller kanskje det til og med kan bli en Spania-blogg. Når det gjelder Spania-bloggen, jeg har i den siste uka nå forsøkt å laste opp kaffebloggen til Spania-bloggen for å se om jeg kunne få noe interesse der. Og det startet godt, men det har dabbet ned de siste dagene, så jeg tar og avslutter det prosjektet i morgen. Da tar jeg for siste gangen og laster opp kaffebloggen til Spania-bloggen. Så hvis du vil følge med kaffebloggen, så bør du vurdere å abonnere på kaffebloggens egen kanal. Så jeg har jo bilder av den her nå. Så, ja, hadde det vært koronafritt, så ville vi gjerne brukt lørdagskvelden ute på byen da. Det hadde jo vært nok så normalt. Kanskje vi skal se Tour de France og starte i dag. Det er jo ikke akkurat i kveld det, da det starter vel faktisk, tror det er 13.30 sendingen begynner. Så det blir jo spennende. Jeg fikk jo nettopp melding om at det var rekordhøye smittetall i Frankrike, så jeg synes det er veldig våkelig å kjøre et 3 ukers etappeløp der, altså. Jeg skal jo vel i teorien holde seg helt isolert ifra folk, men det er noe veldig vanskelig det da. Jeg får jo håpe på det beste. Det var ikke at Knud får rett i det han kalte det. Tour de virus i Frankrike. Nei, under normale omstendigheter så liker Tour de France, men jeg vet nå ikke helt i år da. Kommer vel til å se litt på det. Kanskje til og med høre det på NRK Radio. Jeg synes de kommentatorene der er ganske gode. Men, hør hva de sier de om å arrangere Tour de France midt under koronautbrudd, for det er jo det de har i Frankrike nå. Nei, jeg gidder ikke snakke så mye om korona. Dere vet jo hvordan situasjonen er i Spania. 3894, så vidt jeg husker. Skal jeg ikke si at jeg er helt 100% sikker på at det var akkurat det det var i dag, men jeg tror det var det nye tilfellet siste 24 timer. Jeg kan ikke forstå hvordan det er mulig. Det verker helt umulig. Nei, jeg får drømme om en vanlig lørdagskveld. Kan jo være at vi får oppleve den slags omgang i fremtiden. Så får dere ha en koronafri dag, alle sammen. Men du må passe ned til støyet, så mye støyet.
Trekk røkka på ny fram. Trekk hjelp bak i åldre spesam. Fram på pedal så begynner det å bli. Og pass og spela så ikke rike. Lørdagsspill, har deg lag til lørdagsspill. Så skal det spille så kraftig og hårdt. Sluta er lang, kvelden er kort. Lørdagsspill, lørdagsspill. Så skal det feires lørdagsspill. Sluta er russel og fikk at alle. Ikke noe sussel, jenter og dalle. Lørdagsspill, lørdagsspill. If you don't have any art, you're pretty much lost. Det viktigste er at fotballen er i gang over hele Europa.